Våre favoritttvillinger på besök. Marcus och Martinus! Juhu! Dere har ju gitt ut ny låt som heter Belinda. Belinda. Och who is she? Nej, alltså det är ju egentligen inte en person, det har ju en mening under det då, sånn som Belinda betyder en vacker kvinna. Så kanske någon tänker att det är en jente, men det ligger mer under liksom ja. Att en vacker kvinna. Nå var jag så förberedd på det bara. Ja, vi har varit ute, vi så Belinda, ja, vi spiste en is, vi bara oh my god. Ja, problemet är att vi känner en Belinda då som är från där vi är från, så ja, det är lite sån flöst. Oh, ja. Sånn, har hon sagt så? Nej, vi känner hon, men vi pratar ju nästan aldrig med och alla känner alla på Trofors, men ja, det är liksom det blir spennende å se hva hun tenker om. Trust me, hun bare, den og meg. Har noen av dere fått kjæreste nå, eller? Du spurte sist om vi var, og vi har samme svar, og det er nei, dessverre. Vi har ikke kommet oss lenger på... Jeg må jo spørre, det så hyggelig. Det er hyggelig at du fortsatt liksom, tenker på det, men... Kom oss så länge. Vi är ganska dåliga på den fronten där. Dere spilte in Belinda-musikkvideoen, både i Norge og LA og Miami. Ja, Alex Rose spilte inn i Miami. Ja, okay. Vi fikk jo ikke reise ut av landet, så det vi gjorde var jo... Vi skulle jo egentlig spille den inn sammen med Alex Rose, han som er på låten, men det ble jo det dessverre ikke noe av, så vi brukte den ideen med at alt sammen ble cancelled på flyplassen, og at vi ble igjen på flyplassen, og så spilte inn en musikkvideo der, så vi fikk Leid Torp en del av flyplassen. Hele Torp? Nei, bare utlands. Men det er jo en stor del, og så var vi ute på flyplassen. Ja, ute på flyplassen også, fikk kjørt litt bil utover der og bare koste oss. Så, ja. Så spilte han hans del i Miami. Dere så superstars, jeg elsker deg. Vi bare, du vet, vi bare skjønner deg hele Gardermoen. Ikke noe sted. Spill inn en musikkvideo, jeg elsker deg. Ja, det var gøy. Det var en fin musikkvideo, men man skulle jo ønske at man kunne komme litt lengre ut av Norge snart.